much. I ain't gonna hold out neither. I'm gonna give it all to you, baby. God flyt fra dyrene til Gjerlo. Så kommer til Gjerlo, hvor de tre gode, lange, fine vaktene begynner. Henholdsvis opp til 5 kilometer. Og så det inningen, som da man gjerne skal ha litt trøkk på, når det gjelder Norseman. Siste test før løp. Så får vi se hva slags fart vi klarer å holde ned Fessundalen. Dårlig asfalt, men det skal vi trene på. Venter du på feite bakere så I dag, da? Og så venter vi helt klart på bakerne I T2, og vi skal ha en overgangsøkt, det vi kaller for en, på trispråket, en brikk. En brikk består da av overgang til løp. Så I dag så skal vi løpe 10 kilometer. Trying to elevate it. Hey, yo, to really be honest, you stuck with me through my whole struggle. Can't even express the words how much the kid loves you. I'ma stand as a man, never above you. Well, I could tell that you're different from most. Slightly approach you in the ill. The body we don't sex every day, but when we sex, we tease in a passionate way. Love the way you touch it, those little elaborate ways. Got the guard feeling released to relax for the day. It's on you, baby, ma. If you give it to me, I'll give it to you. I know what you want. You know I got it, baby, if you give it to me, I'll give it to you, as long as you want, you know I got it. Baby, if you give it to me, I'll give it to you, I know what you want, you know I got it, baby, if you give it to me. Den fin. Så bra. Ja. Bedre enn jeg hadde trodd. Ja. Da det milsjukeren da. Ja. Milsjukeren. Ja. Uff. Jeg faktisk ganske sliten nå, så jeg ble spent på morgendagen. Ja. Gutta fornøyd med dagens økt? Ja, det greit. Bra.